Hei! Da har vi kommet til oppgave 4.2, og vi skal se på oppgave A først. Og vi skal ganske enkelt trene på å derivere. Her skal vi derivere alle disse funksjonene her, og igjen, ett stikkord her, hovedformel. Den deriverte av A, x opphøyd i n t, er lik A gange n gange x opphøyd i n minus 1. Pugg den, folkens. Kunden. Ok. La oss se på første oppgave. I. F av x er lik dette lange polynomet her, men alle ledda her er jo på den formen vi trenger, nemlig ax i nt. Så den deriverte av f er da det lik den deriverte av hele dette uttrykket her. 3x i fjerde, minus 6x i annen, minus 7x, pluss 5. Ok. Nå skal jeg gå ett steg videre når det gjelder dette her med å finne den deriverte for disse funksjonene. Jeg skal bruke formelen på en litt sånn kjappere måte. Den gange den, 1 minus den. 4 gange 3, og så trekker du fra 1 i potensen. 4 ganger 3 det er 12. X i tredje. 6 ganger 2 er 18. X 2 minus 1 er 1. Så blir det 18x. Minus 7. X-en forsvinner. Og den deriverte av en konstant er 0. Så her er vi ferdige. Så fort skal det gå når dere bruker hovedformen. Den er enkel. Gang eksponenten med koeffisienten, og så trekk 1 ifra eksponenten. Gjør det fort. Få det inn i blodet. Tren på det. F av x er lik 5 halve x i minus fjerde. La oss se på den. D f av dx er da lik d delt på dx av 5 halve x i minus fjerde. Ok. Koeffisient gang eksponent. 5 halve gange minus 4 trekker fra 1 i eksponenten, da får vi x i minus tredje. Sorry. I minus femte selvfølgelig, for at minus 4 i minus 1, det blir minus 5. Her kan vi stryke. 4 delt på 2, det blir 2, så det blir minus 2 ganger 5, som er minus 10. X i minus femte. Når vi får svaret skrevet som x i opphøyd i minus noe, så skal vi også oppgi svaret som det. Så da er vi ferdige. Oppgave 3. Her må vi gjøre noe. La oss se. Så dette er det standard da. X i annen minus 4 deler på x pluss 2. Men vi har jo ikke lært å derivere en slik funksjon, og den er i hvert fall ikke på formen ax opphøyd i nt. Men her må vi da bruke litt innsikt, for vi vet at vi skal bruke den formen. Det er den eneste vi kan så langt. Så da er spørsmålet, kanskje vi kan forkorte her? X i annen minus 4, hva er det? Konjugatsetninga, det er da x pluss 2 ganger x minus 2. Så konjugatsetninga gir x minus 2 ganger med x pluss 2. Og så skal vi dele på x pluss 2. Og da ser dere, kan vi stryke den, så får vi da den deriverte av x minus 2. Men det er lett. Den deriverte av x er 1, og den deriverte av minus 2 er 0. Så her blir 1. Stigningstall er 1. All right. La oss se på neste funksjon. Her må vi bruke omskriving, så da trener vi oss litt i det. Df
dx er lik del del x. Kvadratrota er det samme som x opp i det halte, og så bruker vi kjelleromskriving, det blir minus halte. Så dette her blir minus 3 x opp i det minus en halte. Da oversatte vi den kvadratrota av x som x opp i det minus halte. Pluss en tredjedel. Her må vi gjøre noe triks. X er jo bare x, men kvadratrot av x delt på kvadratrot av x, det er da samme som x opp i det minus en halvt igjen. Sånn. Men x, her står det egentlig x opp i det ente minus en halvt. Og det er x i en halvt. Så her får vi det, det x minus 3, x minus en halv, pluss en tredjedel, x opphøyd i en halv. Hvorfor det? For husk at det står egentlig 1 her, og 1 minus en halv, det er en halv. Her får vi, nå skal vi gange koeffisient med eksponent. Minus minus blir pluss, 3 ganger en halv er 3 halve. Så skal vi trekke fra 1 i eksponenten, men en minus en halv minus 1, det blir minus 3 halve. Så det blir x i minus 3 halve her. Pluss en tredjedel ganger 1 halv, det er en sjettedel. Og da får vi en sjettedel. X. En halv minus en er minus en halvte. Nå kan vi skrive om den her, slik at vi får den på den formen vi spurte om. Så da skriver vi 3 halve minus, det betyr at vi har 1 over her. Og så blir det da, halve betyr kvadratrota, og så minus tredje, det blir x i tredje. Sånn. Pluss en sjettedel, minus x oppgjør i en halvte, det er samme som 1 over kvadratrota av x. Ok, 5. Igjen så har vi ikke uttrykket på den formen vi ønsker. 0,01 x i tredje minus 2x i annen minus 1 deler på x. Hva må vi gjøre? Vel, vi starter. Del x av funksjonen f er det samme som del x av. Men nå kan vi dele på x her i hvert av ledda, slik at vi får det på den formen vi trenger. Så 0,0 x i tredje del på x, det er 0,01 x i annen. Sånn, da delte jeg den på den. Nå deler jeg den på den. Da forsvinner ene x-en, så da sitter jeg igjen ved minus 2x. Den siste blir minus 1 delt på x, kan vi ikke gjøre noe med. Så minus 1 deler på x. Men vi kan nå skrive den her om på kjellerform. Eller kjelleromskriving, det blir da x i minus 1 t, som før. 1 over x er det samme som x oppi det minus 1 t. Ok, igjen formel. Koeffisient ganger eksponent. 0,01 ganger 2 er 0,02. X, 2 minus 1 er 1. Da kan jeg bare ha en sånn. Minus 2. Når vi har bare x, så stryker vi x-en, sitter igjen med koeffisienten, det blir minus 2. Minus x i minus 1, da har vi minus 1 ganger minus 1, som er pluss 1. Så det blir pluss x minus 1, minus 1 er minus 1. Vi har oppgitt oppgaver på den formen her, derfor er det like greit å skrive om igjen. Kan vi da skrive 0,02x
minus 2 pluss 1 død på x i a. Sånn. Så vi har brukt den samme formen hele tiden, nemlig hovedformen. La oss se om det er tilfellet på siste oppgave. Oi, her har vi et litt av et uttrykk. La oss se. Df, dx er lik d, dx. Vel, det vi kan gjøre nå er å gange ut dette uttrykket her ved å bruke pilmetoden. Da kan vi få det på den formen vi ønsker. Så her har vi 3 ganger 2 er 6. 3 ganger pluss 2x er 6x. Pluss 6x. Minus x ganger 2 er minus 2x. Og minus x ganger pluss 2x er minus 2x, ja. Sånn. Så vi skal derivere dette. Nå kan vi jo slå sammen de to i midten her, så det blir 4x. Så da får vi d, dx, 6 pluss 4x minus 2x, ja, sånn. Ok. Men alle de leddene her er på formen ax i jente, så her kan vi bruke hovedformen rått og brutalt. Den deriverte av en konstant, flatt, stigningstallet er 0, så den må være 0. 4x, da stryker vi bare x'en, så da sitter vi igjen med pluss 4 her. Deretter så står det minus 2 ganger eksponenten, som er minus 4. X, 2 minus 1 er x, sånn som det her. Så da sitter vi igjen med 4 minus 4x. Done deal. Og her ser dere hvor viktig hovedformelen er, fordi den kan derivere relativt komplisert uttrykk, men vi må alltid tenke på, kanskje vi må skrive om uttrykket litt.